Hei sånn alle sammen, mitt navn er Kjennerød, så jeg er tilbake med en ny gameplay commentary. Her er Battlefield nok en gang. Hvis dere kunne bli lei, så er det bare å melde ifra om det, altså. Men, nei, nye klipp. Og det eneste jeg har problemet med en gang jeg får meg nye klipp, det er egentlig at... det blir sittende, tenker jeg. For at, når jeg får meg et... Når jeg lagde meg en liten liste over klipp, og så bare, ok, nå skal jeg lage commentary, liksom. For at nå er det gode klipp, eller i hvert fall sånn generelt for det jeg får til i det øyeblikket. Og så ender opp med at når jeg eventuelt ender opp med å lage en commentary, så har jeg allerede lagd, fått meg enda bedre klipp. Så det er liksom en sånn sirkel eller noe sånt. Det går i hvert fall oppover, det er i hvert fall bra. Men i samme slengen så henger du igjen sånn to trappetrinn, så er det liksom what the fuck. Men nei, i dag skal jeg faktisk på, for å få litt sånn in real life saker. I dag skal jeg faktisk på 80-årsdag, så det virker som disse gamle familiemedlemmerne begynner å hvertfall bli gammel. Men ja, det blir 80-årsdag, ja, hvor det blir sikkert en hel del gamle mennesker her, og med tanke på at det er en dansk familie, så tror jeg nok en hel del av de danske folkene kommer også. Det kommer til å bli veldig spesielt, det kommer til å bli antageligvis det dere kaller potet i halsen fest. Så det kommer til å bli mye som Daus, men hvor den går. Nei, det er lenge siden sist, men! Så, ja, det kommer til å bli mye dansk. Så, ja, uansett, det kommer til å bli gamle mennesker, god mat totalvis, og en hel del dansk. Så jeg tror det kommer til å bli gøy. I samme slengen så er det litt sånn, det har vært det mest aktive på YouTube, og jeg hater egentlig nesten sett på samme synspunkt som han Nightmare sin siste video, for da føler jeg at det blir nesten litt sånn kopi, men det er ikke det, Jeg har stått og tenkt på tingene litt lenge nå. Det er egentlig at Battlefield tar faen meg så mye av tiden min bort, det er sånn seriøst det. Så det ender opp med at det har ikke vært så veldig aktiv, og det har ikke vært så mye fræs på kanalen min, selv om det er mange som har subscribet, selv om jeg ikke har laget noe, og det synes jeg er jo herlig og gøy det også. Men samme slengen så har jeg ikke laget noe, og hvis jeg ikke har laget noe, så er jeg litt sånn... Jeg vil si det er litt smule skuffende av meg selv nesten, men... Jeg vet ikke, søren her, Battlefield har virkelig bare tatt så mye av tiden min. Og bare andre spill også har bare tatt så mye av tiden min. Og Indom har vært litt sånn, åh nei, jeg har lyst til å spille det her nå. Jeg har ikke helt lyst til å sette meg ned og lage commentary og sånn her. Men det er jo artig å lage commentary for det, men i samme slengen så er jeg litt sånn... Du må fjerne litt av tiden din og så gjøre commentaries. Jeg vet ikke om det blir spesielt mye mer Battlefield egentlig på kanalen min. Det kommer nok til å bli senere i tid, når jeg kanskje klarer å faktisk spille en hel runde og faktisk gjøre det bra for noe. Jeg gjør ikke det nå, altså. Men jeg tenkte meg også en tur over på COD, for at COD er fortsatt gøy, COD er fortsatt artig, og COD er fortsatt noe jeg kan veldig godt. Så man da kan skaffe meg noen gameplays der og forskjellig, for at... I siste nå så har jeg begynt å tenke på hvordan i all verden, for da sier du alltid til meg sånn, ja, du må dedikere tiden din til det og det, og du må klare å lage flere videoer og sånne greier, og for at det er gøy, men noen ganger så spør meg at man har litt lyst til å gjøre noe annet i hvert fall. Men det er fortsatt gøy. Hver gang jeg er ferdig med en video liksom, så sitter jeg litt sånn, ja, det her var egentlig en ganske velbrukt tid. Og jeg føler meg fornøyd med min... Det jeg har fått levert i dag. Så derfor har jeg tenkt å lage et par serier med litt forskjellige folk. Som egentlig litt sånn... Det tvinger meg litt i gang da, til å gjøre det. Hvor man føler seg obligert, heter det. Jeg tror det heter obligert. Hvor man er obligert til å måtte være med på det. For når man først har startet liksom en serie med noen, så er man litt sånn... Ja, ok, vi må ha et nytt tidspunkt vi skal møtes på, og når vi har bestemt oss for et... For å spille i neste episode, for eksempel, så blir det litt sånn... Man vil gjerne gjøre chap. Man vil gjerne få det gjort, og ikke at man blir sittende i bakgrunnen, og... Litt sånn som en date, egentlig. Litt sånn... BOOP! Noen skal på Battlefield, ass. Det blir litt mer tragisk. Men nei, det føles litt som å være på en date, egentlig. Eller ikke på en date, men du har en kjæreste, og du skal på date med hun, og du ender opp med å ikke møte på daten. Du bare vet at det ikke kommer til å bli noe hyggelig. Dagen etterpå, da blir det sikkert litt sånn slappet og rundt omkring, og det blir masse krangling, og det blir masse snakking, og ditt og daten, og sånne greier. Men ja, altså derfor føler jeg at jeg må komme på disse date-ene med disse andre YouTuberne, så vi får unnagjort litt, for vi... Så vi får... Jeg får ikke helt til å snakke i dag.
Så vi får unnagjort et par av de her videoene og seriene og sånne greier. Og jeg tror det kommer til å bli den her lille oppfekkeren min, den lille driten som får meg ordentlig godt i gang. Det er som å sprøyte inn dop på en crack cocaine fyr, liksom. Han kommer til å bli helt fantastisk glad, og han kommer til å gjøre så mye hjørnet opp i stedet for å bare waste hele livet sitt på å gjøre mye hjørnet rart. Sånn som å prøve å skaffe seg mer dop. En tragedie. Uansett, en annen grunn for hvorfor jeg egentlig ikke har lagt ut videoen. Jeg hadde egentlig å komme unnskyldninger, men jeg bare, det er et viktig punkt for det. Det er et viktig punkt. Greia er at vi alle har forskjellige interesser. Vi alle har forskjellige kunnskaper og forskjellige, og noen ganger ender opp med at noen har andre kunnskaper enn andre. Så det ender opp med at hvis jeg uttaler meg selv om å bruke et sosialt system, informasjonskløft, forskjellige og sånne greier, så er det flere av dere som ikke helt forstår meg. Og selvfølgelig, dere kan ha kunnskaper om alt mulig rart, Arna. La oss si, jeg har aldri sagt noe at de er dum, jeg har bare sagt at de har annen kunnskap enn meg. For at liksom, jeg skinner jo noen som jobber noe og sånne greier, og bare egentlig for det meste dreit i skolen, skaffer seg jobb, kommer seg ut i arbeidslivet og forskjellige og sånne. Men de har mye mer kunnskap om jobb og om å hvordan det er å jobbe, egentlig. Det eneste, jeg har en knøttliten sommerjobb på NTNU, så det eneste forståelsen jeg har. De er flinke til å skrive CV, de er flinke til ditten, de er flinke til datten, de vet hvordan de kommer seg i et godt arbeidsmiljø så fort som mulig. Mens jeg er mer sitt på skolen, jeg er flink til å jobbe med lekser og arbeidskapasitet innenfor det. Og flink til forståelse av ditten og datten, så vi har forskjellige kunnskaper, og derfor er det noen ganger at, og selvfølgelig, vi har også forskjellige interesser. Noen av dere liker veldig godt fotball. Men en gang jeg setter meg ned og ser på en fotballkamp, så har jeg bare lyst til å springe ut og spille fotball. Jeg klarer ikke å se på normal fotball, egentlig. Lenge. Jeg har så lyst til å spille. Og en støkke sniper, nei, som endte om å drepe meg. Skulle ta min ultimate heaven på fyren. Ultimate heaven på fyren. Dere skulle ha, det er så spesielt, så jeg får med en gang jeg setter meg inn i en bila på det klippet her. Så bare brøler jeg hele fucking veien fremover til den. Det er sånn sånn non-going. Jeg var på den gode streaken, og så helt det driten opp med å drepe meg. Jeg var bare fuck, du skal dø! Hvor er du? Hvor er du? Jeg skal finne! Så jeg blir litt spesielt aktiv på Battlefield. Jeg blir helt med. Kanskje tar det litt for ille opp egentlig noen ganger, for jeg blir litt sånn alle sammen skal dø! Alle sammen, shotgun to face! Boom! Så ja, veldig spesielt. Jeg har en artig type på Battlefield også, men jeg føler at det må mer til enn bare Battlefield for å holde den kanalen her i gang. Hva var det siste jeg snakket om? Nå er jeg helt glemt her. Det er ganske dårlig, synes jeg. Ja, det er det. På grunn av at vi har litt forskjellige meninger om, og forskjellige hva vi liker å høre på forskjellige, og da ender opp med at jeg må da prøve å finne temaer som vi alle sammen liker, men da kan jeg liksom sitte og tenke sånn, ok, det har jeg egentlig lyst til å snakke om. Men i samme slengen passer det egentlig til YouTube, for at det blir litt sånn, i det siste da, hva har jeg funnet veldig interessant? Jeg har sett en del på samfunnsdebatter, og jeg synes at de har vært dritspennende egentlig å høre på. Jeg liker det her delen med at folk formidler kunnskap, og innenfor det formidler fra forskjellige synsvinkler, og argumentene er bra og forskjellige. Noen av argumentene er like dårlige som når jeg prøver å drepe folk, sånn her. Faen, klart ikke å drepe han. Nei, klart sør meg ikke å drepe han, må jeg reload. Klart sør meg ikke å ta equipment, eller. Jeg hater deg, teammate! Så etter å vimse rundt og gring på taket en liten stund, så ender jeg opp med å deploye med et par andre folk i skvaden, og så nei, ok, greit nok. Ny dag, nye muligheter, ny bane, nytt liv og sånne greier. Tror du faen ikke Houdini popper ned fra taket og skyter meg? Jeg hater magikere! Dammit. Så nei, det jeg har det både gøy og egentlig ikke så veldig irritert på Battlefield ennå. Parting Airburst, det er kanskje noe av det mest irriterende våpenet i historien. Men jeg klarer å få til nye ting, spesielt og sånne greier. Så ja, også selvfølgelig her nå. En av dem må gjøre en sånn fantastisk greie, bare quickscope pro, oh shit! Oh shit! Sorry hvis jeg vil ha headset noe skjer nå. Så jeg tror at jeg er profesjonell for å drepe deg. Bare, nei, fuck. Men ja, så jeg har det gøy, jeg har det artig. Og det blir egentlig bare, det bare går videre. Nei, det er ingen grunn for at det klippet jeg skal være hjemme. Fuck! Jeg tror jeg renderer ut videoen min litt feil, noe sånne greier, for det klippet jeg skal egentlig ikke være her.
Men ok, greit nok. Gjort er gjort. Så ja, jeg er ikke helt sikker på hva jeg skal lage med meg. Og da blir det ofte at dere ikke finner samme interesse. Så samfunnsdebatter. En litt større forståelse over historien og hvorfor, hvorfor visse steder ble høykulturer i forhold til andre steder. Og Europas ekspansjon, er det det? Rundt omkring. De ekspanderer. Faen, nå vet jeg ikke om jeg klarer å uttale det riktig hele en gang, men ja, det er sånn her, og det er sånn litt sånn vitenskapelige saker og forskjellige, og jeg vet ikke om noen finner samme interessen, men vi får noe. Jeg vet ikke, det er sånn her, det er det ubevisste, og jeg det er uviten om dere kommer til å finne interessant eller ikke, og det skremmer meg litt, for jeg vil fortsatt gjerne gjøre en så bra YouTube-jobb som mulig, men det er ikke alltid at jeg klarer å prestere. Jeg prøver i hvert fall, så godt jeg kan. Så nei, blir vel antageligvis en del med COD. Jeg vet ikke helt hvordan det blir med Minecraft, for at det virker som at siste jeg spilte det, så ragequitta litt for mye. Da jeg fant meg diamant, og så tror du faen ikke en sånn grønn drit dreper meg! Livet mitt! Så svært liten frustrert unge som sitter her og ikke spesielt fornøyd med livet generelt, på grunn av at Minecraft har ødelagt alt den levd for. Ja, ja. Litt sånn som Battlefield gjør nå, egentlig. Ødelegger alt jeg prøver på. Så nei, uansett, vi får vel snakke senere. Tusen takk for meg, alle sammen. Mitt navn er Generøs, og jeg er Flatekontoret. Ha det bra.